Gaute Wohle, du har vært her på Gjendeosen i en mannsalder. Ja, ja, det. Og nå sitter vi inne i bua til Jo Gjende. Ja, det gjør vi. Kan du fortelle litt om han kjellkaren der? Ja, kan jeg prøve. Han var født på en gård i Vågå som heter i Kleppi i 1794. Han døde i 1884, så han var omtrentlig 90 år gammel da han døde. Den var ikke første statuen hans, men den var døft i august. Det var han. Prøvde forskjellige yrker, men så fikk han tak i et gevær, og da ble det rensejakt, som ble det store for ham, Jo. Det er sagt at han skaut over 600 store bukker i sin tid. Simlene, som var produksjonsdyret, de lente på å gå i fred. Og således var det med damebesøk med ham, Jo. Han prøvde seg, men... Det var nei å få. Så han var ungkar all sin dag. Når jeg bor her, som vi ser her oppe, der står det JTS, Jon Kjøstålsson, 1845. Han hadde en gammel bo her fra før, som en buddetid. En som lå bak her, men hun var så dårlig, så han fikk sett seg opp en bo selv. Og da bodde han her året rundt en del år. Fikk seg jo på sine gamle dager, kjøpte et lite småbruk, aller fremst i Murudalet, til bestekompisen sine, Jakob Kleiven. Og der døde han da en februardag i 1884. Det begravde han på kyrkjegalen i Vågå, så det var slektinget Tom som var over og tog med seg like, og følte det over åt Vågå. Men nå er det langt å reise fra Vågå opp i... Og oppe i Brorusti, som hun heter Garn, og attendet, så på turen hjemme med Lise bak på sløa, så var det minimum på Isæter i Randsverk for å få seg litt mat. Og de gjorde da bare slønge tåmen over hafella, de vakte ikke noe mer, og de la hesten stå for sløa. Så da de kom ut, så var alt sammen borte. Og da var det noe vinter og sjokføre, så det var godt å følge sporet etter disse her doningen. Og da fant de mat, alt sammen, oppe på Rinnhovda, som ligger en fjell nede i Randsverk, som har fin utsikt innover Sjodalen, og disse her fjelltoppen mellom bygden og Gjende, der en Jo har gått og jakta mest av all sin dag. Herre, en slutt fortalte om en Jo. Nå er vi ved en liten stein her. Kan du fortelle litt om den? Kan jeg prøve? Som du ser så er det da en liten naturlig fordypning her, så går å fabulere det at dette her er vaskerfatet hos Jo Gjende. Og selv om det nå ikke er lenger etterhentet vatten eller her, når det er at bordet hans ble alt for lortet, svart, så i stedet for å gå hit og hente vatten og varme og vaske bordet, så da tok han høven her, og så høvlet han bordet rent ut. Så derfor har han ganske så grovgjorde material i bordet sitt. Ja, da er vi i gang med de gode historiene, Ola Gaute. Du hadde et par til. Ja, i hvert fall heiter. Men Jo var stemmen av forretning i farskapssaken en gang. Og en møtte, kom så langt en møtte i rettet, og den gangen så måtte de legge hånden på Bibelen og sverge en ed på om det var sant eller ikke. Og Jo møtte den opp der, og kom så langt at den lyftet hånden, og dommeren har lagt frem Bibelen. Og han var... Jo var på tur til Senko, men da var det en rev ute som skrek noe stygt, så Jo dro ut seg hånd i henne. Han la ikke på Bibelen. Det gjorde han ikke. Og jeg hørte folk har fortalt det at på en liten ferdmannskvilen i Oppdale, så var kjæringen der. Hun hadde fått en slik brosje som her. Se her, den er det første stygge far mine fra Gjende, sa hun. Og visste nok hvem som var far. Her er en monter inne på Gjendesheim. Ja, det er det. Og her inne finner oss da den originale skikjølsen etterom Jo Gjende, samt ei øks som han hadde med seg på skikjølkene sine. Og skåret venter på at han skal få tak i et, og få utlånt et gevær etterom han. Det er det. En annen ting er under her, så er det en høvel som Jo har haft, eller en høvelstokk. Nå er det riktig å borte høvetegne, men selv behøver stokken er noe der. Her.
Og dette, denne brukte han i fjellet? Denne brukte han i fjellet, ja. Drog om vinteren til å være hjemme og hente litt proviant, litt spiske mat og litt slik som han skulle bruke over. Og da gikk han på ski fra han i Bjørstemo og hit oppover. Og da hadde han denne der skikjølken som han dro på. Hvis noen vil inn her, er det bare å ta kontakt på det? Ja, det er bare å ta kontakt på Gjendesheim, så kan jeg svære meg over. Og så er jeg så heldig, nå er det Vågå historielag som eier denne boet her som har fått henne. Hun står original slik en jord brukte henne, men inventaret er nok nytt. Men jeg er så heldig at jeg har fått lov til å låne henne skyld, og ta med folk over som er interessert i å høre og se litt om en jord. Og Kåre, du er liksom fjellkaren her, du vet stigene hans, sis. Ja, jeg vet i alle fall mange av dem, for det synes jeg egentlig selv når det gjelder stigene hans jord, for det regn i dag også, så går akkurat de som har trakt inn som de gjorde da en levde igjen, så det er ikke vanskelig å finne det. Så da er det bare å ønske folk hjertelig velkommen til fjells? Ja, det er det. Absolutt, ja.